Husker bekken grønne siv den har passert. Husker blomstene sommernatten i fjor. Abstrakt poesi bærer ingen nytte, knuten i tauet gjør. Avstander mellom substantivenes tyngde og verbenes akselerasjon graviterer. Poesi blir ikke til ved skrivebordet. Skriv hav som hav og ryggsøyle oppreist. Skriv perrongen venter, skriv hverandre. Skriv det som åpenbarer seg.